Det jeg liker aller best med jobben, er at jeg får treffe veldig mye spennende mennesker og møte og bli kjent med spennende bedrifter og aktører i Flekkefjord-samfunnet. Så det å jobbe med utvikling generelt er jo veldig spennende. Du ser resultatet fort. Så er det også et privilegium både for meg og småbyen at vi kan velge hvem vi vil jobbe med, og vi kan bygge opp nettverk med positive mennesker og positive bedrifter. Det jeg merker gjennom denne utdannelsen jeg har gjennom UiA, at jeg har fått en god forståelse for hvordan et samfunn fungerer. Både politisk, administrativt, men også organisasjoner, bedrifter og hvordan frivillighet spiller inn. Og jeg tror også at en statsvitenskapsutdannelse kan fungere i små samfunn, små byer, sånn som Flekkefjord. Når du kjenner samfunnet, så vet du kanskje hva som mangler i det samfunnet du er i, og du kan være med å definere din egen rolle. Småbyen er en organisasjon som jobber med bolyst for de som bor her, i tillegg at vi prøver å tilrettelegge for våre besøkende. Og vi jobber spesielt med Flekkefjords 4 turistfyrtårn, som er gamlebyen i Flekkefjord, Flekkefjordbanen, dresinsykling, Øya Hidra og Jettegrytene som ligger på Brufjell på Nasira. Og så jobber vi med byutvikling i samarbeid med kommunen og aktørene i sentrum. Og så jobber vi med arrangement. Noe av det som er viktig i denne jobben i tillegg til utdannelse, er nok det at du er glad i folk og er glad i å møte forskjellige typer mennesker. At du kan bygge de tillitsfulle nettverkene. Så personlig egnethet er nok også viktig i en sånn type stilling.